Min lesehelt var min far. Han var altoppslukende. Han var interessert i nesten alle mulige ting. Og det var han som pushet meg til å bli interessert i politikk og samfunn. Og det var han som også pushet meg i å bli interessert i ting som foregikk i den store verden, utenfor det vesle bygdesamfunnet som jeg vokste opp i. Det ga meg mye glede. Og det er akkurat det vi står overfor i dag også. Leseglede, men også å tilegne seg ny kunnskap, kontinuerlig utdanning og det å få ny kompetanse. Og det er på den måten at vi skal være med å bidra til at både næringslivet i Norge, men også at Norge som nasjon fortsetter å vinne i det globale verdensmesterskapet.